Velkommen til Mannegruppa Ottar TV episode 2. Så blir du på trynet ditt, fordi du er en jævla spydig dritt. Jeg tror du bærer på en syretripp. Look for a pick up slam, as long as there's 3 points, look for a pick up slam, good team. I dag så har vi vært i Vestre Telemark, og vi har snakket med Tore Henki Holm Hansen, som var leder for Outlaws i hele Europa under MC-krigen, blant annet på 90-tallet. Han har jo sittet inne i USA, han har vært etterlyst i USA, han har vel egentlig vært etterlyst over hele verden. Ja. I denne episoden her så har vi fått med min bror Kim Eriksen til å filme. Jeg har fått manneinfluensa, livet mitt er slutt snart. Hadde aldri forutsett at jeg skulle dø så brutalt. Og vi har jo vært på skikkelig roadtrip, og det har jo vært jævla gøy. Dere skal få se mer av vår roadtrip nå, hvis dere følger med videre. Velkommen til mannegruppa Ottar TV. I dag så har vi med litt sånn stash. Vi skal filme Kai Eriksen og Aron Jansen gjøre en episode av podcasten sin i Telemark, og klokka er nå 8, og Aron skal hente meg akkurat nå. On his arms, they're gonna really squeeze this choke on, and he's put him unconscious. Unbelievable! Kommer seg på jobb, rundt en halvtime. Sjefen peser meg som faen, kan jeg alltid det. Jeg bare gliser mens jeg hører på mølet med sånn fitte glis som går hele veien fra øre til øre, for jeg er ny kurt. Vi nettopp senker min tøv. Han skal kjøre i 60-80-sona, han mann. Som lukeparkerer, er det sånn? Luking er ganske bra. Er du råd på luking? Ja, luking er god. Det er jævlig dårlig på å bare kjøre innover vanlige garasje. Du bare sa at jeg var ute og kjørte. Ja. Den dagen. Ja. Og så stopper vi, så har vi vært og handlet. Og så stopper vi utenfor garasjen, og så sier jeg, skal jeg først parkere den? Og så går jeg bort her med handleposen. Jeg går og bærer handleposen, altså. Og så hører jeg et sånn, så tenker jeg, fy faen, hvor faen man håpet at det var garasjen som kilte seg. Men så går jeg ut, og han rigger ut, og så ser han en superhappy, og så ser jeg på fronten, og så, og jeg bare, da har han faen meg kjørt på. Ja, jeg er ikke hypp og har bil lenger, de trenger service på alt fra motor til gikstenger. Og hvis jeg tråkker på gassen, så får jeg fartsbot. Jeg bytter ut Voyager med en drakk. Han sykkel i råten, vi vil ha sykkel med kåpen. Kjære, motherfuckers. Tenk utsikten der, da. Få noe! Så må jeg tippe på lotteri. Ellers må jeg kanskje trylle fram dritten som går på fri. Vi har vanskopp, vanskopp. Ut og gjør og fanskopp. I vårt langskopp, det er langsnort. Ingen sånn kvar. Jeg sjekker noe særlig på TV. Drikker noe jævlig i stedet. Jeg har akkurat noe du vil ikke bare ha. Det er lite musikk som blir produsert om dagen. Gutta er for opptatt med opp. Ja, da er vi på vei oppover mot dalen i Telemark. Vi skal til Skafså, faktisk. Er det sted ikke jeg har hørt om før? Har du hørt om det, Aron? Aldri hørt her før. Ikke jeg. Det er langt ut på landet. Vi skal dra for å prate med Tore Henki Holm Hansen. Altså gamle lederen til Outlaws MC-klubben. Der fikk jeg melding også, hvis noen lurte. Jeg kan lese opp den for dere, altså. Det er damere. Det er sikkert damere. For noen nuss og sånn, vet du. Ja, det er barne. Nå har du dårlig samvittighet for at du mobba meg så jævlig for den parkeringen i sted. Så nå blir det... Nå får jeg nøttesekken sugd etterpå, da, for å si det sånn. I går så sa jeg at jeg kjøpte 4 pølser. At jeg hadde gjort til deg, ja. Og det var 4 og ikke 2, husker du ikke det? Ja, det kom kappa bare ut av sekken da. Vi har snakket så mye om kosthold og sånn, og så plutselig så ble jeg catchet og kjøpte pølse på Sørklokke. Okay? Og så hadde jeg gjort det og snakket og kjøpte 2, og så var det bare 4 stikker. 4 timer, eller så? Ja. Og så vil jeg ha en baconpølse. Ja, jeg skal ha masse på. Jeg skal ha rekesalat. Stekt løk. Den skal være sånn grunstekt.
Velkommen til mannegruppa Ottar podcast. Yay. I dag så er vi vest i Telemark, og vi har vår første utendørs episode i sola med selveste Tore Henki Holm Hansen. Tore er jo kjent fra MC-miljøet og blir vel sett på som en av de store i Norge innenfor det miljøet der. Absolutt. Jeg pleier å si jeg er en ganske kjent skihopper og teppebanker. Ja, du er litt ute av det miljøet nå, eller? Ja, jeg trakk meg ut her 10 år tilbake, så pensjonerte jeg meg fra. Ja, og da... Jeg lot de unge gutta overta. Ja, lot dem ta over skuta videre, ja. Hvor lenge var du president i Outlaws da? Vel, altså, jeg var med i klubben siden 1966. Mm. Det er ganske lenge, ja. Det er ganske lenge, ja. Det ble et par 10 år, ja. På den tida der i Norge, så var det vel ikke så veldig mange som kanskje var i et motorsykkelmiljø heller, eller? Nei, men dette var i USA da. Ja, jeg vokste jo opp der fra jeg var 6 år gammel. Du gjorde det, ja. Ja, for jeg har jo følt med litt grann på deg, på blant annet musikkarrieren din. Og en av de tingene som jeg reagerte på var hvor bra den amerikanske uttalen din var. Og der har vi jo helt klart grunnen til at du prater såpass bra amerikansk, er jo for at du er oppvokst der. Vel, når jeg kom hjem med 81, så stakk jeg rett opp på politihuset for å hente meg et nytt pass. Og jeg sto og forklarte meg som best jeg kunne på godt norsk. Så begynte hun bak skranken å le, men så kan noe andre språk. Hva er grunnen til at du flyttet til USA da? Nei, han ble headhunter mer eller mindre av det amerikanske flyvåpnet etter krigen. For han hadde en ganske bra utdannelse som maskinist og våpensmed. Okay. Og han ble sendt først til... Ja, først var det en amerikansk base nede rundt Middelhavet, men så ble han stasjonert på Keflavik, Island et par-tre år, og så ble han overflyttet til Thule, Grønland, når de åpnet den basen der. Ja, såpass, altså. Han var vært egentlig overalt og jobbet rundt omkring de fraktene. For amerikanske flyvåpen. Ja, han var en viktig mann tydeligvis da på den tida. Ja, men hadde han måtte ta diplom som far, så... Farskap, så hadde han bommet. Ja, for han var vel ikke så mye til stede som far, kanskje, i ditt liv, eller? Nei, han var ganske voldelig og drikkfeldig. Såpass, ja. Ja. Fikk en del grisebank når jeg var liten og ung. Så du lærte fort at du gjorde ikke noe... Å forsvare meg. Ja, og men du lærte kanskje også at hjemme i huset så måtte man oppføre seg? Ja, ja. Jeg var jo ikke så flink til det heller, så det ble en del. Så det ble litt juling med andre ord? Ja, iblant. Noe av det var vel fortjent, tenker jeg. Det gjorde vel kanskje også at du ble hakket hardere enn gjennomsnittet, eller? Jeg går ikke så mye ut, titter meg over skulderen. Nei. Det er vel bortkastet tid. Ja, men jeg tenker på sånn når du har havnet inn i en... Det er tutefolk også rundt her. Det er tydelig at du er poppis her, Tore. Hvordan er det du kom inn i MC-miljøet? Du, det var mer eller mindre tilfeldig. Jeg hadde et sånn renoveringsfirma når jeg var 17 år gammel. Okay. Og dama mi ble gravid. Vi var jo bare 16-17 år gamle. Okay, okay. Så jeg skulle jobbe på spreng for å tjene oss noen penger, for vi skulle stikke til Kalifornien og gifte oss underveis. For jeg hadde blitt, når jeg reiste sjøs i San Francisco i 16-årsalderen, så hadde jeg truffet på en rabagast av en nordmann i San Pedro. Og han holdt på å kjøre oss i hjel, men ellers var han ellers ganske morsom. Og da hadde jeg et tilbud om jobb i en sånn klesforretning som han jobbet for. Ja, ja. Han sa, du tjener så mye penger. Det er bare å selge klær til norske sjøfolk. Riktig, ok. Og det var det han drev med. Så den der jøden som eide kjappa, han fikk 20% av alt han solgte. Ja. Og jeg skulle ned dit og gjøre det samme, og vi skulle tjene bra. Skulle tjene bra, ja. Ja. Jeg endte jo opp der og jobbet der i flere måneder. Altså, jeg hadde jo lønn opp mot noen ganger opp til $1,000 på en uke. Men 400-500 dollar i uka var vanlig, og det var i liksom 62, når en vanlig arbeider tjente kanskje 250 dollar i uka. Og så ble jeg og vicepresidenten i klubben, Big Red, vi ble liksom road partners. Og
Han ble sendt ned til Cincinnati for å rydde opp der. Og jeg ble jo med han. Det var flere av oss som ble med å rydde opp. Og når han ble kalt tilbake til Chicago, så satt han meg i jobben som president for den avdelingen. Og det var liksom ryddeavdelingen for klubben, og jeg var bare 22 år gammel. Ikke? Han er tidlig, ja. Nå, the rest is history. Ja. Og lese boka. Ja, det skal vi gjøre. Altså. Det er jo en superinteressant historie, og for oss som er norske gutter som ikke har vært med på så jæskla mye, i hvert fall ikke i forhold til det du har. Nei, ikke akkurat det der. Altså, jeg kan huske, jeg husker MC-krigen i Oslo. Den husker jeg, ja. Der var det jo helt Texas, så det har jo roet seg ganske betraktelig. Det er ikke noe MC-krigen. Vi fant ut at den eneste som tjente på bråk mellom klubbene var Purken. Ja, og avisene kanskje. De solgte jo Purken, media og myndigheter går jo hånd i hånd. Ja, det skal jeg love deg. Det har vi fått erfare. Vi kjører renere av dem bare for å få økt bevilgninger og få overskrifter. Ja, selge aviser og få økt bevilgninger, det er jo litt der det ligger noen ganger. Det er der det er alt ligger, skal jeg si det. Ja. Når det kommer til hva som er betydning for sånn patch og sånn folk har på seg, jeg ser flere har sånn 1% på seg. Sånn, hva betyr det i MC-miljøet å være en 1%-er? Jeg tror ikke de fleste aner det. Til og med mange av de som går med den vet ikke hvor den stammer fra. Nei. Det var en protestaksjon mot AMA på 50-tallet, når altså, Outlaws heter McCook County Outlaws, og i Chicago-området. Og de hadde de største arrangementene i midtøsten av både Hill Climbs, Races, alt, som var arrangert i regi av AMA, American Motorcycle Association. Det var det de som stod for. Og da fikk de premier for de best kledde bikere og sånt på den tiden, ikke sant? Helt sånn er det ikke nå. Så, men så plutselig kom ledelsen i AMA, det skulle jo forlangte tredoble gebyrer, kontingent, for å holde disse arrangementene. Ja. Og det var for at de ville tjene, de syntes Atlas tjente alt for mye. Og de skulle ha noe av den. Og da ble det en svær krangel, og Johnny Davis på den tiden, som var sjefen for Outlaws, han sier, du, vi trekker oss ut, så starter vi en ny organisasjon, den heter AOA, American Outlaw Association. Og da var det en lederartikkel som kom i AMA-magasinet da, om at ja, de kan liksom kalle seg Outlaws, men det er bare utgjør bare 1%. Av medlemskapet. Ok, det er oss, vi er 1% inne. Så det er nå blitt et sånt fellesskap, så det var en protestaksjon mot AMA, og nå har politiet fått vriddet til å være en kriminell betegnelse. Ja, klart. De kjempet jo veldig imot motorsykkelmiljøet i mange, mange, mange år. Nå virker det ikke som det er like stor prioritering lenger, kanskje på grunn av at det har roet seg litt grann. Hvordan var det du opplevde det når politiet var på sitt verste? Følte du at du ble trakassert noen ganger, eller? Kanskje? Hva skal man si? Det som var at jeg fikk jo beskjed via Erik Jensen på den tiden, når den konflikten stod på sitt verste mellom Banitos og HA, om at jeg skulle stå øverst på hitlista til HA. Wow. Bare som forebyggende, fordi jeg min fortid innen Outlaws, ikke sant? Ja. Mm. Og min nære vennskap med Rabbis da, og Banditos gutta. Så da fant jeg ut, jeg hadde en gruppe på en 12 mann som hadde lyst til å opprette en avdeling, så jeg bygde meg en buffer. Opprettet en avdeling av Outlaws da, men jeg måtte sende dem over til USA, et par av dem, og være sammen med gutta der borte før de fikk gå litt i læra. Ja, de måtte også før vi fikk bevilgningen, for de ville først se om disse gutta dygde til noe, og det var han Dag Sterkeby og Terje Akern, sa, som jeg sendte bort en gang. For dere hadde MC-lokalet på Grønland, ikke sant? Ja, Tøyenbekken 12. Ja. Inne der så var det var sånn garasjeport du kom inn i, ikke sant? Ja. Når jeg var drittunge, så
husker jeg tok sånn strøjobber for å få noen penger i lomma, så skulle jeg male. Og da ble jeg sendt inn der sånn, da var dere ute derfra, og da var det masse tegninger på veggen der inne. Det var jo helt vilt, jeg skulle ønske jeg tok bilder av det, men det var så mye greier. Og da husker jeg at det ble malt over, og nå, jeg mener ettertid, jeg husker at det var, men det var det røde kors som parkerer ambulanser og sånne ting der inne. Ja. Så... Nei, det var litt artig, det måten vi fikk det lokale på. Jeg ringte, altså Olav Thoni, jeg ble gode venner rett etter jeg kom hjem. Fra USA i 81. Ja. Han kom bort til meg, jeg satt på Stortorvets gjestgiveri sammen med kone og barn. Ja. Og han kom bort og hilste på. Ja. For han hadde nettopp lest i avisa en enspalte i Dagbladet, han var en av de få. Hvor det stod at alle overskrifter om min fortid i USA viser seg nå å ikke være sanne. Jeg har aldri vært dømt hverken for drap, ran eller voldtekt og sånt som hadde stått med store overskrifter. Og det var politifullmektig Harald Skarning som hadde utsett, og det er veldig sjelden politiet går ut med dementier, altså, men det gjorde de. Ja. Og dette hadde han to mest, og han kom bort og tok meg i hånda, så hvis du noen gang trenger hjelp, så kommer du til meg, sa han. Ja. Jeg ante ikke hvem han var, jeg var en eldre herremann som kom bort og hilste på. Så kom vi servitrisen etterpå og sa, kjenner du Olav Thon, du? Ja. Nei, sa jeg, hvem er det? Vel, han eier halve landet, inkludert denne stedet her. Ja, da får du lett et lokale, hvis du spør om det. Ja, jeg ringte han da, når vi trengte et lokale. Så sa jeg at man kunne hjelpe oss med å finne klubblokale på Outlaws. Uff, sa han, den var litt vrien. Gi meg et par dager, sa han. Det gikk ikke mer enn to timer, så ringte han tilbake. Han sa, du var med en bunkers midt i byen med 2 meter tjukke armert betongvegger. Ja, kunne ikke blitt bedre. Han sa, det passer utmerket. Og jeg var nede og tittet på det, og sa, det her passer utmerket. Jeg målte, veggene var faktisk 2 meter tjukke, og det var armert betong. Da har vi et romantisk måltid. Tre mannejævler som... koser seg. Hva sier vi? Så bare til grisevitser og runke-session, så hvor mange ganger Kai har runka i sokkesokken sin. Har du hørt om? Har fått kompisene sine til å bruke sokken sin. Har du hørt om han karen som dæma for han runka 142 ganger etter hverandre? Det betyr at 141 er grensa. Så hvis du kommer dit, så må du stoppe, ellers er det liksom. Jeg pisser, de siste gangene jeg pisset her selv i syden, da tror jeg var 20 år, da husker jeg lempa kølla ut på siden, så ikke jeg skulle bruke shortsen som filter. Jeg følte at det ble... Jeg bare ser du lempa kubba, liksom, eller pissa? Selvfølgelig pissa. Nei, det jeg gjør er at i stedet for å bare pisse i shortsen, for da kan du få et tåkelys, ikke sant? Da blir jo shortsen et filter. Og da tok jeg liksom bare la kølla ut på siden, under shortsen, under strikken, ikke sant? Og bare pisse ut på siden, men etter at jeg så en gang på Discovery at det var en sånn fisker som søkte varm tissestrøm og beit i kølla på folk. Å, fy faen. Så tørte jeg ikke nedover i syden da, tilfellet kommer det som bare akuda og bare river av deg forhuden, liksom. Har tomt kjøleskap, så jeg døver snart. Er jævla sulten, for jeg gidder ikke kjøpe mat. Kan ikke spise det vokset så på det brød jeg har. Magen er oppblåttet, ser ut som jeg skal føde barn. Og det regner hver eneste gang, hvor blir det noen driver med skap. Hvis de responderer i vakken, blir jeg på ferie skal. Og sier jeg må spille med mat, nå kan ikke mer gå godt. Jeg har ikke penger, hva faen lirer. Du kan trygt si, jeg leverer dritt liv. Sover, spiser, driter, jobber, trener er min livsstil. Røyke, drikke, bror, det slås er høydepunkt i ditt liv. Shit, i mitt liv er Hotel Cæsar det som gjør meg lykkelig.